Til sommeren skal Alexander Nordahl ha utstilling i det gamle fiskeværet Nyksund. Jeg ble med han da han nærmest måtte bryte seg inn i det gamle fryseriet, og for første gang fikk se de spektakulære utstillingslokalene. Ja. Og så skal jeg opp den store steinen der. Er den opp eller ned, det kjenner du. Ja, det ser. Sånn var det ikke på kunstforeningen Verdens Ende i fjor sommer. Syv og kjeltringer. Ja, fy faen. Oi! Wow! Wow! Du må ha lyset, Beate. Ja, det skal få lys. Men det er ikke kult! Jævlig kult. Er det sånn? Ja, ja. Hvis vi får lys til bildene. Ja, men det er jo ikke jeg. Er det første gang du ser det her, Alexander? Ja, ja. Jeg har bare blitt jeg kjenner jo Anne Beate fra Oslo. Hun har masse prosjekter. Jeg tenker når du klarer å hjelpe til i Bjørvika og Gud vet overalt, og så klarer jeg, så sa jeg bare ja, usett. Nei, en sånn storformatskamera her nå. Her er det spennende både innvendig og utvendig. Se på det her da. Ja, vi leker, vet du. Hva er det du skal gjøre her? Nei, jeg holder jo på med den utstillingen min som heter På ett pust. Hvor jeg reiser rundt i Norskehavet og fotograferer under vann mens jeg holder pusten og fridykker. Da kommer jeg mye nærmere sel og val og spekkhoggere. Og så fotograferer jeg, og så utvider jeg utstillingen hvert år. Og hver sommer så drar jeg et eller annet sted ved kysten og havet, holder utstilling og foredrag. Forteller om det å holde pusten og oppdage 70% av jordkloden er jo dekket av hav. Så tenkte jeg at når hun ringte meg, vi kjenner jo henne fra før i Oslo, at hun har kommet over når huset skal, som dessverre skal rives ned, men som er gammel fryseri i Nyksund. Så der kan du ha bildene dine i sommer. Så sa jeg ja. Hun får til alt hun vil, og nå er jeg her. Jeg drømte om det store huset, men det er vist falleferdig, men dette er jo helt fantastisk. Men det er første gang du ser lokalene? Ja, ja. Det er jo helt rått. Og de der platene mine på 2 meter av valer mot veggen her. Ja. Så trenger man ikke gjøre noe, ikke sant? Det er egentlig fantastisk bilde. Der skal han svære val. Vladimir. Vladimir. Hvilke bilder ser du for deg inn i det lokale her, som første øyekast? Det må ha bilder av en val der. Enten en seival eller en belugaval. Og så må jeg ha nordnorsk tareskog fra yttersiden et eller annet sted. Må jeg ha liksom i lyset fra vinduet. Så det bare, liksom bare, det bare brenner på veggen der i rødfarger. Kanskje skal ha noen tak også. Når regner du med å være i gang? Nei, jeg har lang sommerferie, så jeg pakker bilen og drar opp med alle tingene mine 20. juni. Så snakker hun om at hun skal ha det åpent her i hele juli. Og så ser jeg bare her nå at jeg skal dykke hele sommeren. Så jeg lurer på faktisk om vi skal få til at dykkeklubben min kommer opp, og vi kan holde litt kurs og litt sånn fridykking, og oppleve havet uten flasker, uten masse kompressorer, bare hoppe i havet og liksom holde pusten snorkelig i arktiske farvann. Det tror jeg folk vil like. Jeg vet bare at min mor og min far fra Lofoten er sikkert litt snurte for at jeg ender opp i Vesterålen og ikke Lofoten. Du har akkurat sett en ny episode av The High North Tour 2021. En reportasjereise i Arktis og nordområdene. På jakt etter historier fra nord. Følg med, det kommer flere. Mitt navn er Arne O. Holm, sjefredaktør i highnorthnews.com.